kartę. To på et offentlig dreier, og så feilet han totalt. Det var artig å få med. Greit da der da, det løp, ingen løp på. Kanskje grunnen til at ballen går litt er at vi står to opp for dette. Ja, vet du. Ja, det ser greit ut.
Fikk med de små fans også. Vasking! Yeah.
håper ikke det snør I dag I bygene, nå skal jeg komme. Kampen har glidt inn I feil skog, så det mildt. Vi må få noen reaksjoner fra Hassel I pausen, eller? Eller hva tror du? Omkring hans taktiske grunn.